Velkommen til learn.tech, en læringsdugnad om teknologi og samfunn med Silvia Seres og venner. Hei og velkommen til Learn og denne podcastserien som vi lager sammen med NKI. Serien samler lærerike og inspirerende folk og samtaler knyttet til de fagområder som relevante for NKI sitt undervisningstilbud. I dag skal jeg, Silvia Seres fra Learn, sammen med fagansvarlig for juridiske kontorfag hos NKI, Camilla Soli, snakke med Kari Andersen fra Storeng, Bekk og Duelund om endringene i arbeidsretten. Og dagens fokus i denne fjerde samtalen likestilling og diskriminering i arbeidslivet. Kari, hva er det viktigste du vil snakke om her? Nei, det er jo litt overskriften egentlig, likestilling og diskriminering, og da tenker vi spesielt på kontorbransjene, som de fagene som jeg jobber mest med. Og så vil jeg også si at det gjelder ikke altså bare kvinner, menn eller etnisitet, men også legning og andre minoritetsgrupper. Så jeg lurer på, først så kan vi jo bare snakke litt om hvilken regel det er som regulerer dette her med likestilling og diskriminering. Det er mange regler, sånn er det jo. Og jeg skal gjøre det veldig kort. Vi har en egen likestillings- og diskrimineringslov som både skal invitere til mangfold, det synes ikke så godt, men spesielt da skal sørge for likebehandling og ikke diskriminering, enten direkte, såkalt direkte diskriminering, hvor jeg velger deg og ikke deg fordi spesielle ting, eller indirekte diskriminering, hvor jeg velger deg fordi noe som ser så fint og kjønnsnøytralt eller nøytralt ut, men som faktisk virker slik at det er en beskyttet gruppe som får en dårlig situasjon enn andre. Det var litt sånn teknisk. Men utgangspunktet er jo at ingen av oss diskriminerer jo bevisst, gjør vi vel det da? Men det finnes situasjoner hvor vi ikke tenker egentlig. Hvor viktig er det hvilket språk man snakker? Hvor viktig er det å ha garderober for begge kjønn? Eller flere kjønn, hvis det er sånn? Hvordan legger man til rette i sånne sammenheng? Men det er også viktig å vite at vi har lett for å bruke ord som jeg føler meg diskriminert eller jeg føler meg trakassert i situasjoner hvor man føler seg urettferdig behandlet. Men det er ikke all urettferdig behandling som er diskriminering eller trakassering. Det er ikke sikkert urettferdig engang, men det er en annen side av saken. For loven har klare rammer for hvem som er beskyttede grupper. Og det betyr hva? Hvem er beskyttede grupper, Kari? Kjønn er en beskyttet gruppe. Man skal ikke få en jobb eller behandles annerledes på grunn av kjønn. Etnisitet, språk, alder, ikke minst, som har blitt mer og mer heftig. Og legning og kjønnsuttrykk, som man sier, som sånn sett er alle varianter av hvordan man ønsker å presentere seg selv. Jeg skjønner ikke helt overfokusering på legning, men det er sikkert jeg som er bare uinteressert. Men jeg synes vi underfokuserer på alder. Og der synes jeg egentlig at gamle hoder etter hvert blir diskriminert mot. Altså, vi er så veldig opptatt av nye hoder, ny utdanning. Det satses på kurs mer på de unge, og jeg tror at bærekraftig arbeidsliv krever at alle skal videreutvikles hele tiden. Men hvordan kan man bevise at okay, fordi jeg er over 50, så satser du ikke like mye på meg som den 30-åringen der? Eller, altså, du sier at livet kan være også urettferdig uten at det er diskriminering. I forhold til alder, så er det slik at hvis jeg ikke får en jobb, for eksempel, jeg er 53. Hvis jeg ikke får en jobb, og jeg tenker at, men jeg er jo så mye bedre enn hvem nå enn som får jobben. Ja. Så vil man, hvis det er slik at det kan se ut som at dette har noe med Karis alder å gjøre,
så det arbeidsgiver som må bevise at det har noe med noe annet å gjøre. Det derfor vi også har en regel som sier at typisk i rekrutteringsprosesser, hvis jeg har søkt en jobb, jeg trenger ikke å komme inn til intervju en gang, og så får jeg da til slutt beskjed om at tusen takk, du fikk ikke jobben. Så har jeg rett til å ringe, skrive, maile, hva som helst, og be om å få tilsendt en opplysningene, de objektive opplysninger om den som fikk jobben. Herunder hva slags erfaringsbakgrunn man har, og så videre. Og tanken med det er det noen sted i verden hvor jeg ikke vet noe særlig om hvem jeg konkurrerer om, så er det jo i rekrutteringsprosesser. Og det er tanken at jeg skal kunne sitte med min egen CV og en annen CV og enten tenke at, å ja, da skjønner jeg det. Eller jeg skal tenke at, nei, her er det noe galt å så eventuelt fremme krav. Men kluet er at hvis det kan se ut som man har lagt vekt på at jeg gravid, eller, at, eller alder, eller hvor jeg kommer fra, eller hva som helst, så det arbeidsgiver som må vise. Og, da, og det gjelder generelt også om det sånn at jeg ikke får en leilighet. Vi sier at bevisbyrden blir delt. Ja. Noe diskriminering er veldig synlig, altså hudfarge for eksempel, eller språk, eller, og noe er mye mer skjult. Er det noe å si om det? Altså noen former for forskjellsbehandling kan synes mer utenpå, det helt klart. Om det diskriminering som gjør at man ikke får et hode, enten det en lønnsforhøyelse, eller en forfremmelse, eller en ny jobb, eller aldri får de kule sakene, for å si det sånn, så spørsmålet hva grunnen for det. Det klart at det noen ting som synes lettere utenpå, som en forskjellsbehandling, og så spørsmålet om det finnes saklig grunn for denne forskjellsbehandlingen, som typisk dreier seg om det må være nødvendig for jobben du gjør, språk for eksempel. Noen har absolutt krav om at du må være god i norsk. Hvis norsk er en del av det som kreves for norsklæreren på skolen, er jo det klassiske eksempelet. Noen virksomheter må du kunne engelsk. Det er det som arbeidsspråket, ellers får man ikke kommunisert. Noen så krever vi norsk eller engelsk basert på sikkerhetshensyn på en helt annen type arbeidsplass enn vanlige kontorbedrifter. For at når alarmen går eller noen ringer og sier kom deg ut derfra nå, så skal man være sikker på at man forstår beskjeder fra hverandre. Men vi må vite hvorfor, så egentlig diskrimineringsreglene, særlig rekrutteringsprosenter, en ekstra argument for å sørge for å gjøre gode prosesser. Sørg for å være tydelig på kravspekken din om hva du skal ha av kompetanse og egenskaper, sånn at den dagen noen spør hvorfor fikk ikke jeg denne jobben, så skal du faktisk klare å ha et svar, og til og med litt dokumentasjon på det. Jeg tenker på en ting nå, altså når vi snakker om de som synlige på en måte, og da tenker jeg litt på i rekrutteringsprosessen. Man har jo sett at det har vært undersøkelser som ikke har vært så heldige på for eksempel dette med navn og hatt utenlandsk navn på søknaden. Dette er jo noe som gjerne syns ganske godt, at vi ikke blir tatt inn på intervju like mye som andre. Så har vi faktisk en ganske, skal jeg si, det er nok ikke en ny gruppe, men det er en ny, veldig synlig gruppe, og det er de som klær seg annerledes, sitt på den måten, menn som velger å gå i kvinneklær. Og andre veien er det ikke så tydelig, kanskje. Vi damer kan jo ta på oss dressbukser uten at det er veldig synlig. Men mange kontorbransjer er jo veldig konservative, og man skal være veldig også nøytral i hvordan man klær seg for å ikke tiltrekke mye oppmerksomhet. Hvordan tenker vi at det stiller seg på et advokatkontor? Er det greit at en mann velger å bruke skjørt? Eller tenker du at det vil smake dårlig på et jobbintervju i den bransjen? Jeg tenker... Gud, jeg tør å si noe, altså. Jeg tenker at det vil smake dårlig på veldig mange.
Så kommer det litt an på hva slags kontor du er, hvem som er klientene dine I seg selv. For, hva skal jeg si, da vi tilbake til da, denne evinnelige jussen. Hvis det sånn at noen kommer med kjørt på et advokatkontor I intervju, og ikke får jobben, så det en forskjellsbehandling. Det det. Man så ikke den jobb, den, det kjørte før man var I et intervju. Og da spørsmålet om, det en forskjellsbehandling som faktisk diskriminerende? Da må vi inn I disse reglene som dreier seg om unntak, saklig grunn, ikke forholdsmessig inngripende, til dels også nødvendig for stillingen. Og hva skulle advokatfirmaet gjøre da? Og da jo spørsmålet, det, velger man å ikke ansette vedkommende fordi man selv synes det der litt rart og ubekvemt? Eller har man gode grunner til å tenke at det en grunn til at andre går I dress hvis det et sånt advokatkontor? Eller at man kler seg konservativt hvis det et sånt advokatkontor eller lignende? For å til, hvem det klientene skal ha tillit til? Hvem det som skal gjøre at når klienter kommer inn av døren og snakker med advokatassistenten kanskje, eller en resepsjonist eller hva som helst, som skal gjøre at ok, her blir jeg godt ivaretatt. Og det så jeg ikke sagt et ord om at ikke en mann med skjørt kan ta godt ivareta klienter, det ikke det som tema. Men hva skal vi I samfunnet akkurat nå I tilfellet? Og om noen vil ha vunnet en slik sak eller ikke, det vet jeg ikke, men, men det jo der, hva den reelle grunnen? Det men, det kjørte, eller det kundens behov? Ikke sant. Men jeg, fordi jeg leste en sak for ikke også alt så lenge siden, det kan godt være at det en eldre sak, men der, der var det snakk om en, en mann som var av som var muslimsk og I arbeidssituasjonen så hadde han da nektet å hilse på, håndhilse på en kvinnelig kollega eller en kvinnelig motpart, eller hva det var for. Og der ble han jo, han fikk jo først, tror jeg, ble avskjediget I første omgang, og så klaget han inn dette her sånn, og så fikk han faktisk medhold I retten om at der hadde ikke ledelsen tatt, tatt hensyn til hans kultur og hans religion. Og da tenker jeg sånn, ikke dette noe vi burde kunne legge over på de som ønsker å gå med skjørt også? Selv om de menn. Men kan jeg spørre dere et sånt juridisk dummy-spørsmål? Og da, vi må passe på tiden her også, men tenker man ikke på, på den, la oss si, klientens eller medarbeiderens følelse og hva skal jeg si, krenkelses... Altså, jeg føler av og til at vi har noen av disse beskyttede grupper, Kari, som da skal passes veldig på. Men så kan det hende, og det går tilbake til de samme sakene I sporten, hvor folk som har operert kjønn skal få lov til å både konkurrere og være med I dusjer, og sikkert I militæret og alt det der. Men på et eller annet tidspunkt så, så må de andre kanskje også få lov til å si at ja, men jeg synes dette her kanskje ikke bra for meg. Hvordan, hvem sine rettigheter dreier det seg egentlig om? Og når, ja. Arbeidsgiver har ansvar for at alle skal ha et forsvarlig arbeidsmiljø. Det utgangspunktet. Og I forhold til å få begynne der da, med disse hilsesakene, jeg har også hatt en sånn, nei, jeg kan ikke ha en kvinnelig sjef, jeg skal ha denne jobben, men jeg kan ikke ha en kvinnelig sjef, fordi det min religion. Og så vi har ulike diskrimineringsregler som krasjer. Hvorfor skal jeg finne meg I at en kollega for eksempel ikke vil hilse på meg, eller at vedkommende skal jobbe, men ikke skal snakke med sjefen sin, hva som helst. En sånn, det også diskriminerende på sett og vis at jeg skal utsettes for det. Så, det bildet av den type sånn hilseplakker, det jeg var veileder for en som skrev avhandling om det for et par år siden, veldig bra. Og det ikke et ja eller nei svar det, for det kommer veldig an på den enkelte situasjonen seg selv. I forhold til akkurat det med skjørt eller ikke skjørt, for å ta den, så går det mer utover den enkelte kundens hva skal jeg si, følelsesliv, som du sier, Silvia, eller egne
fordommer eller vad som helst I forhold til at jeg I en situation hvor jeg trekker noen jeg har tillit til. Mm. Og igjen, jeg har ikke, sier ikke at det noen grund til å ikke ha tillit til en som går I kjørt, så, men det har ikke jeg kontroll over. Mm. Det på samme måte som en del advokater og advokatassistenter blir opptatt av å være individuelle, men det grenser for hvor mye sminke og like ting. Og da det ikke... Det det som greia, og ikke en diskrimineringsgrunn opp mot en annen, mm. som disse hilsesakene typisk... Så det stiller seg annerledes? Det var det kort svaret, takk. Det stiller seg annerledes. Ja, jeg tenker også det, fordi at på kontoret så har du faktisk ofte dresscode som alle på kontoret må forholde seg til. Riktig. Ja. Men jeg ville bare, jeg synes det var interessant å ta den opp. Fordi, Særlig bra. Dere, ja, dresscoden har en grunn. Vi har et par minutter igjen, og det jeg har egentlig lyst til å spørre dere om, en ting reguleringen som krever både mangfold, inkludering og antidiskriminering, men kan ikke vi snakke to minutter om fordelene med å gjøre dette her, og hvorfor det nødvendig kanskje med å gjøre rom for litt mer mangfold? Hva tenker dere? Vil dere starte, Kari? Ok, jeg tenker og har selv erfart at mangfold og det å komme fra forskjellige kulturer og ha forskjellig bakgrunn, det skaper et positivt arbeidsmiljø. I hvert fall så lenge det flere grupper, og ikke to sånne som blir litt sånn mot hverandre I seg selv. Så det helt klart at vi har mye å lære av andre, også I forhold til dette med toleranse. Mm. Og mange har jo tenkt på dette nå I forhold til at vi har fått disse rapporteringspliktene for større selskaper knyttet til mangfold og jobbing mot diskriminering, men reglene om at vi skal faktisk innføre tiltak for dette, de gjelder for oss alle sammen. Men det veldig mange spør meg nemlig om de, det derfor jeg ville bruke 10 sekunder på det, men det som I utgangspunktet med de at, ok, en sånn regel om at nå skal vi rapportere, det får kanskje I gang noe, og så blir det mest sånn, ja, hva skal vi skrive? Det å sørge for forsvarlig arbeidsmiljø og det å sørge for mangfold, det noe vi skal gjøre hver dag. Dette her rett og slett regulering som bra for oss og nødler oss I riktig retning av det vi sier. Ja. Hva tenker du, Camilla? Nej, altså som sagt, eller som jeg sa litt tidligere, en ting jo dette med å få kompetanse på språk og på alle de språkene som vi har rundt I samfunnet og som vi trenger å være gode på for at alle skal få sin rettssikkerhet faktisk. Og ellers så det jo, altså min erfaring med å ha mangfold på arbeidsplassen veldig positiv. Vi kan lære mye av de som kommer fra andre steder og som har andre kulturer, andre bakgrunner og andre opplevelser enn det vi har. Veldig bra. Og aller siste spørsmål fra min side. Vi har snakket med mange gode eksempler fra de type yrkene som vi snakker spesielt mot. Men hva slags råd har dere lyst til å gi til deres studenter I forhold til hva det viktigste de skal fokusere på å lære nå fremover for å holde seg relevante og kanskje fortsette å ha glede av jobben sin? Vil du starte, Camilla? Jeg kan godt starte. Jeg tror at I det samfunnet vi lever I nå, som I den utviklingen som den I, I hvert fall siden 90-tallet, så går det så innmari raskt med alt dette digitale og sånt nå. Så det egentlig, det viktigste elevene som skal jobbe på kontor kan lære seg, å være løsningsorienterte og bli gode på å finne informasjon, og på å være kritiske til den informasjonen de finner. Altså at de bruker gode kilder, og at de altså kan finne løsninger I en verden som I endring hele tiden. Så det jeg på en måte lærer våre elever I dag, kommer ikke nødvendigvis til å være relevant om 2 år lenger. Da det nye løsninger som de må ha klart å sette seg inn I på egen hånd, eller via arbeidsplassen. Altså lære å lære, og være growth mindset og løsningsorientering. Tilpassningsdyktig.
tilpasningsdyktige. Være litt frem på å komme ideer. Når du ser at en oppgave forsvinner, så må du se hvilken oppgave, hvilke andre oppgaver er det jeg kan løse. Og du, Kari? Jeg helt enig, rett og slett. Det på samme måte som en jurist sin rolle, det. Hva vi lærte på universitetet. Det vi lærte var å finne ting. Ikke akkurat hva som var reglene. Jeg husker ikke hvilken lov som gjaldt en gang på det tidspunktet. Men det å være på tilbudssiden, det å være ha de riktige verktøyene for å finne ut av ting, og finne ut at ja, men jeg kan gjøre det også. Det, og like det. Ja, like det. Og like å jobbe med mennesker. Ja. Tusen takk begge to for en veldig inspirerende og lærerik prat. Tusen takk. Du har nå lyttet til en podcast fra learn.tech, en læringsdugnad om teknologi og samfunn. Nå kan du også få et læringssertifikat for å lytte til denne podcasten på vårt online-universitet learn.university.